aller først skal vi presentere den sjette rapporten om betaling for nyheter, som vi lager i samarbeid med Kantar Media. Og til å presentere tallene, da har vi vår egen innsikts- og analyseansvarlig. Vær så god, Bente Håvim. Takk, Randi, og velkommen alle sammen. Som du er inne på nå, så har vi jo store endringer i samfunnet. Og da synes jeg også at det blir ekstra interessant å se på utviklingen i denne rapporten den siste tiden. Og vi gjør jo det her for å ta pulsen på hva slags tanker og holdninger det norske folk har om sitt mediekonsum. Og hva slags forhold de har til ulike medieabonnement. Og så er håpet mitt at alle dere i salen skal kunne ta med dere noe hjem fra det her og fortsette å lage verdens beste abonnementsprodukter. Og det her har jo vokst til en ganske stor undersøkelse. Det er jo stadig noe nytt som vi synes det er spennende å finne ut av. Så i dag så har jeg tenkt å trekke fram 8 trender, og så kan dere bla dere gjennom alt etterpå, fordi rapporten den har vi lagt ut både på hjemmesiden og på medietall.no. Og NHO de skriver at norsk økonomi for øyeblikket befinner seg i en periode med tydelig tegn på at bremsene er på. Det er etterdønninger av pandemi, det er krig og det er prisvekst. Og det begynner å tære på sparepengene til folk. Derfor så forventes det at forbruket til norske husholdninger vil gå nedover, og det vil så klart også kunne påvirke MBLs medlemsbedrifter. Så med dette som utgangspunkt, så spurte vi allerede i fjor om befolkningen merket noe til en strammere økonomi. Og allerede da så svarte 39% ja på dette spørsmålet. Og i år så er andelen på hele 43%. Vi ser også at det er de unge voksne som i stor grad er preget av en tøff økonomi. Og det er jo nettopp i disse målgruppene at mye av veksten for avishuset har kommet de siste årene. De over 60 de er stabile avisabonnenter og også mest skånet økonomisk, selv om så mange som 1 av 3 av de også har fått dårligere råd. I tillegg så er kvinner hardere rammet enn menn, og ikke minst så sliter eneforsørgeren, hvor nesten 3 av 4 sier at de har fått en merkbart strammere økonomi. Så hva betyr det her for mediebransjen? Jeg så at Christian Steffensen, som er kommunikasjonsdirektør i Nordea, han uttalte seg i VG på mandag. Han sa at det er jo alltid utgiftsposter man ikke er bevisst på, og mye kan jo gjøres ved å se gjennom egen økonomi. Og da nevnte han også spesifikt abonnement. Og det er jo nettopp det som skjer nå. Nesten halvparten av de som sier at de har fått en strammere økonomi det siste året, sier at de som konsekvens av dette har sagt opp minst 1 medieabonnement. Det var 37% for bare 1 år siden. Nå er det 49. Det er en økning på 12 prosentpoeng, og det er ganske mye på bare 1 år. Vi sier opp alle typer abonnement, og mest av de vi har flest av, som i dag er strømabonnement og abonnement på nettaviser. Og blant de som har fått dårligere økonomi, så sier 1 av 3 opp abonnement på strømmetjenester på TV-film, og 1 av 4 avisabonnenter som har fått dårligere økonomi, de har sagt opp et avisabonnement. Og denne trenden den så vi allerede i fjor, men nå så ser vi at resultatene er enda sterkere, og det er flere som sier opp både strømming og avisabonnement. Og opplagsutviklingen som vi ser nå, den bekrefter jo det folket sier. Tilbakegangen startet som smått allerede i fjor høst, og i første halvår i år gikk totalopplaget tilbake med 2,6%. I 2018 så var det 63% av befolkningen over 18 år som sa at de hadde tilgang til minst 1 avisabonnement i husstanden. De siste årene så har andelen gått fra 69 til 68 til 67% i år. Og det store flertallet bruker nå heldigitale abonnement. Og potensialet for mersalg og nye abonnenter det er jo selvfølgelig til stede. Men blant de som ikke har abonnement i dag, så finner vi jo enda flere som sliter økonomisk. Og det vil så klart kunne påvirke muligheten norske medier har til å nå ut til nye målgrupper. Halvparten av de som ikke abonnerer i dag, sier også at de får dekket nyhetsbehov av gratis kilde. Og stadig flere oppgir at de ikke har råd som årsak til at de ikke abonnerer. Så om vi spør folk om fremtidsutsiktene, så sier 83% av de som ikke har abonnement i dag at det er usannsynlig at de vil ha
at de vil abonnere det neste året. Det største potensialet det ser fortsatt ut til å ligge i aldersgruppen 30-44 år, og her det 12% av ikke-abonnentene som sier at det sannsynlig at de vil abonnere mot 7% i resten av befolkningen. Utfordringen med noen nye abonnenter det gjør det jo ekstra viktig å ta vare på de man allerede har i dag. Og her ser vi at andelen som tror de vil ha færre avisabonnement enn det de har i dag, har økt fra 8-12% siden 2017. Og så det bare 2% som sier at de tror de vil ha flere abonnement. Men det har vi jo også sett før, at den faktiske utviklingen har blitt mye mer positiv enn det folk svarer i slike undersøkelser. Så det må vi ta med oss. En konsekvens av dyrtid og endret medievaner har medført at mange aviser har redusert antall papirutgaver de siste årene. Og bare de to siste årene så tror jeg vi har registrert ca. 20 titler med endret frekvens i opplagstellingen. Og da det naturlig for oss å spørre om de som abonnerer på papir og komplett, hva de syns om en reduksjon i antall utgivelser på papir for å prioritere satsninger på nettaviser. 42% svarer at de negative til denne utviklingen, mens 1 av 4 syns at det positivt. Og de mest optimistiske, det ikke overraskende, de under 30, hvor 9 av 10 sier at de enten positive eller nøytrale til at ressursene heller blir brukt til å satse på nett. I tillegg så abonnenter på nisjeaviser mer positive til frekvensendringer enn abonnenter på lokal- og regionaviser. Og med økende alder så det jo flere som abonnerer på papir, og da det også færre som setter pris på å erstatte papir med nett, naturlig nok. Og blant de over 60 så det bare 15% som sier at de positive, mens 55% ikke setter noe særlig pris på slike endringer. I høst så har vi sett mange eksempler på god lokaljournalistikk på nett. Og for enkelte så gjorde ekstremværet det til og med umulig å få distribuert papiraviser en periode. Lesertallet som ble publisert i forrige uke viste at lokalavisen økte den digitale dekningen med 6,5% i tredje kvartal. I undersøkelsen så oppgir nordmenn mulighet til å følge med på det som skjer i nærområdet som den viktigste årsaken til at de abonnerer. Etterfulgt av tilgang til nyheter som ikke finnes hos gratis nyhetskilder. Og her leverer lokalavisene godt på begge områder. Den totale dekningen for norske aviser den holder seg høy, men selv om vi har nesten like mange brukere totalt sett, ikke trykket like høyt lenger. Vi ser en utflatning i digital bruk den siste tida, samtidig som fallet for papiraviser fortsetter. Og i undersøkelsen har vi sett at pandemien ga et løft både i bruk og tillit. Men i 2023 så kommer både Riks- og lokalavisen ut på et lavere nivå enn det de gjorde i 2018. Men som dere ser, klarer NRK i litt større grad å holde konsumet oppe. Og til tross for et nyhetsbilde preget av store konflikter og kriser, har andelen som interessert i nyheter ifølge Reuters gått tilbake internasjonalt. Reuters viser også til at nyhetsunnvikere helst vil ha positive nyheter og løsningsorientert journalistikk. I vår undersøkelse sier 51% at de enige i at mediene i for liten grad vektlegger positive nyheter, mens bare 13% uenige i det her. Det 1 av 10 kvinner, men bare 1 av 100 menn som sier at de blir bekymret og urolig av nyheter og derfor ikke vil abonnere. Og om vi ser til fremtidens abonnenter, så det jo slik at de unge bekymrer seg mer enn de eldre. På Arendalsuka ble det også lagt frem en undersøkelse fra InLab som interessant om medievaner blant nordmenn med flerkulturell bakgrunn. Den slo fast at flerkulturelle oftere unngår nyheter, og det med begrunnelse om at de oppleves som tragiske eller kjedelige. Så her det jo en fin balanse for mediehuset i å oppfylle samfunnsoppdraget, samtidig som leseren ikke blir helt overveldet. Og 15% sier i vår undersøkelse at de ikke abonnerer, nettopp fordi de synes at overfloden av nyheter rett og slett utmattende. Vi kan også tenke oss at de store internasjonale nyhetene gjør at flere flytter nyhetsbruken over til utenlandske medier. Men selv med store internasjonale hendelser og langvarige konflikter, så har bruk av utenlandske medier stabilisert seg på nivået vi så før pandemien. Det tyder på at norske medier gjør en god jobb også utenriks, og at nordmenn får dekket nyhetsbehovet fra saker i utlandet via norske redaktørstyrte medier. Bare 2% oppgir utenlandske medier som sin viktigste nyhetskilde.
Og Siv, som konserndirektør i Schibsted, sa det så fint på Vanifra sin konferanse her i høst, synes jeg. Fra alt for alle til mer skreddersydde strategier. I det digitale så finnes både forutsetningene for å lykkes med det, og forventningene fra publikum. Og for å gi noen eksempler på behovet for skreddersøm, så kan vi starte med en veldig enkel segmentering. Men fortsatt en inndeling som setter CVC på spissen. Den ene gruppa den utgjør en stor andel av nyhetskonsumentene i dag. Den andre vil forme fremtidens nyhetsprodukter. Det er i stor grad de yngre målgruppene som har stått bak abonnementsveksten, som jeg nevnte i sted. Livstidsverdien for de her abonnentene den er jo stor, men så er det jo også en gruppe illojale konsumenter. De eldste er mer trofast mot sine abonnement, og blant de over 60 har hele 9 av 10 minst ett avisabonnement i husstanden, og har det like mange som sier at de har abonnement i dag som det var for 5 år siden. Og selv om det finnes fellestrekk, så har de to personene som her representerer hver sin generasjon vidt forskjellige ønsker og behov på flere områder. Så la oss ta Facebook som et eksempel. Vi vet at plattformen nå i større grad prioriterer bort nyhetsinnhold. Men de yngste prioriterer også bort Facebook, og engasjementet for deling det er ikke like stort som det en gang var. Så selv om andelen som sier at de benytter seg av nyheter via Facebook har vært stabil de siste 3 årene, og 1 av 3 fortsatt henter nyheter derfra hver dag, fortsatt faller blant de yngste. I 2017 så var det over halvparten av de under 30 som fant nyheter på Facebook, men bare det siste året så har andelen falt fra 29% til 20%. Og det er faktisk bare de over 60 som vi ser at opprettholder konsum av nyheter på Facebook nå, hvor 4 av 10 sier at de daglig benytter seg av nyheter fra nettsamfunnet. Konsum av video det har vokst på tvers av markedet, og globalt ser 62% nå nyhetsrelaterte videoer via en eller flere sosiale plattformer. Mens 28% ser via nyhetssider eller apper hver uke, ifølge Reuters. Vi ser de sosiale mediene som nå dominerer og som setter standarden. Snapchat sine stories, reels på Instagram og Facebook, og ikke minst TikTok som har hatt en eksplosiv vekst inntil nylig. I Kantar Ung-undersøkelsen bruker 94% av de mellom 15 og 24 år sosiale medier daglig, og når vi snakker om lyd og levende bilder blir generasjonsskillet ekstra tydelig. Bak en total på 73% som oppgir å ha tilgang på strømmetjenester for TV og film, så er det en andel på hele 84% blant de under 30, mens det gjelder bare litt halvparten, over halvparten av de over 60. Av de 54% som har musikkstrømmetjeneste, gjelder 7 av 10 av de yngste, men bare 25% blant de over 60. Og ser vi på de som svarer at de har tilgang til TV-abonnement eller ukeblad, så er situasjonen snudd helt opp ned. Og dette bildet viser det jo bare enda tydeligere. Om vi ber de to aldersgruppene velge kun ett abonnement for det kommende året, så går strømmetjenestene av med seieren blant de yngste, mens de eldste velger TV-abonnement og avis. Det sier noe om hvor ulikt mediekonsumet og preferansene er i ulike målgrupper. Så i år så har vi også spurt om hvilke formater som foretrekkes når folk skal oppdatere seg på nyheter fra norske aviser og nettaviser. Og om vi ser bort fra tekstbaserte artikler, som fortsatt er det flest velger, og igjen konsentrerer oss om disse her yngste og de eldste, så er forskjellene store. De unge utmerker seg interessen for videoinnhold. Hele 1 av 3 foretrekker video, og 18% foretrekker podcast. Og her snakker vi ikke bare om video og podcast generelt, men nyheter i disse formatene. Men det er én ting de unge og de eldre er enige om, og det er at video det er best i kortformat. De eldste de trives med papiraviser, men legg også merke til at 1 av 4 synes at e-aviser er et godt alternativt format. Også i kanalvalg så ser vi store forskjeller. De eldste er generelt mer nyhetshungrige, og det er ingen overraskelse at de dominerer spesielt på TV og radio. Mens de unge de orienterer seg mest mot riksdekkende aviser, nrk.no og sosiale medier som X, Snapchat og YouTube. Og sosiale medier ser ut til å dekke nyhetsbehovet for mange unge. 1 av 3 unge ikke-abonnenter oppgir dette som årsak til at de ikke abonnerer. Og de prioriterer, som dere ser, også i større grad andre medieabonnement enn aviser. De over 60 som ikke abonnerer vender seg til radio og TV, og over halvparten sier at de får nok nyheter derifra. Og de unge de skilles ut på flere måter. De oppsøker ikke nyheter like aktivt.
De leser i større grad bare det de kommer over. Og så sier de at det oftere at det vanskelig å finne fram til nyhetene som de interesserer seg for. Det heller ikke like viktig for dem å være oppdatert på nyhetsbildet til enhver tid, og så stoler de litt mindre på nyhetene. Selv om medievanene i endring, så erfarer media at unge mennesker like interessert i de store nyhetshendelsene som de eldre. Og Eivor, som redaksjonell produktdirektør der, mener at du kan skrive engasjerende saker til unge i alle kategorier. Men det må være på de unges premisser. Så hva kan mediehuset gjøre for å bli mer attraktiv for ulike målgrupper? Vi startet med å spørre hvilke type saker folk ønsker seg. Saker som går i dybden på et tema viser seg å være attraktive i et nyhetsabonnement. Det kommer ut på topp, uavhengig av alder, og er spesielt viktig blant abonnenter på nisjeaviser og riksaviser. Deretter følger saker som oppsummerer de viktigste nyhetene. De unge de ønsker seg i større grad interaksjon og er åpne for nye fortellerteknikker. Mens de eldre vil gå enda mer i dybden, samtidig som nesten 7 av 10 blant de eldste ønsker seg en daglig eller ukentlig oppsummering av de viktigste nyhetene. Og dette er også noe som er mest attraktivt for kvinner. Så er det egentlig noe som de to generasjonene har til felles, bortsett fra det med korte videoer. Og det er det. Og her har vi svaret. Det er bundling. Flere av de norske mediehusene tilbyr i dag abonnement med ulike kombinasjoner av tjenester. I undersøkelsen sier mer enn 1 av 4 at de i dag har eller har hatt et abonnement som inkluderer flere nyhets- og aktualitetsprodukter som normalt kjøpes separat. Det er spørsmålsformuleringen. Og i tillegg så er det 45% som sier at de har hørt om slike tilbud. Og enkelte ting har økt i viktighet de siste årene. Det er blant annet tilgang til flere tjenester og produkter i samme abonnement. Og det er tjenester som samler de viktigste nyheter fra flere medier på ett sted. Vi ser nå at 63% foretrekker en form for bundling. Og om abonnentene i en tenkt situasjon kunne velge helt fritt, så ønsker over halvparten å sette sammen denne kombinasjonen av tjenester selv. Og kvinner og de yngste abonnentene de viser størst interesse for en slik valgfrihet. 2 av 10 sier at de fortsatt foretrekker separat abonnement for hvert enkelt nyhetsprodukt, og flere av abonnentene på nisjeaviser. Så differensierte abonnementsmodeller er nok en form for skreddersøm som vi kanskje vil se mer av. Og for å skape ulike tilbud til forskjellige målgrupper er data fra leserne til stor hjelp. Jodie Hopperton fra INMA hun mener at personalisering nettopp er nøkkelen til å møte de ulike interessene til publikum. Og i undersøkelsen så sier 55% at de synes at det er greit at det samles inn personopplysninger til minst ett av formålene som vi har presentert dem for. Og andelen som er positiv til dette er 5% høyere, eller 5 prosentpoeng, viktig for differanse, høyere i år enn i fjor. Og dette er formålene som vi har spurt om. Flest synes det er greit å oppgi personlige opplysninger for å motta relevant nyhetsinnhold. Og i tråd med Mindshare sin studie som viser til økende reklameirritasjon, så øker også andelen som synes det er greit at personopplysninger kan brukes til å tilby innhold fritt for reklame. Og så er det bare et fåtal som ser nytten i å få relevante annonser basert på personlige opplysninger. De yngste er mer positive til å dele enn de eldre, spesielt med tanke på å få billigere eller gratis tilgang, og for å få relevante annonser. Og 64% av de under 30 sier at det er ok å samle inn opplysninger til ett av disse formålene. Og tilliten den er fortsatt størst til norske redaktørstyrte medier, og desidert minst til sosiale plattformer. Over halvparten sier at de har svært høy eller ganske høy tillit til at personopplysninger man deler med norske redaktørstyrte nettaviser ikke blir misbrukt. Men samtidig så er det verdt å merke seg at det fortsatt gjenstår en jobb med å trygge forbrukerne, da 1 av 3 har lav tillit på området. Personalisering kan brukes på mange felt, og vi kan jo ta et raskt blikk på hva de som har abonnement i dag mener er viktig i et avisabonnement. Først og fremst så må det være enkelt å få tilgang gjennom en brukervennlig innlogging. Deretter følger reklamefritt innhold og rabatterte priser. Og her har det vært stabilitet på mange av disse områdene de siste årene, men så må vi ha med oss at de tilbudet her de anses generelt som viktigere for folk som har dårlig råd.
Og det betyr jo bare at med strammere økonomi så vil folk altså kunne ende opp med å kreve mer av abonnementene sine for å oppleve at de gir verdi for pengene. Og for å runde av så vil jeg igjen fremheve det viktige samfunnsoppdraget til mediene. For nyheter viktige for et fungerende samfunn. Det det norske folk enige om. Og det ikke slik at de som ikke abonnerer synes at nyheter det uviktig. For også 8 av 10 som står uten abonnement enige i det her utsagnet. Samtidig så har utviklingen medført at andelen som sier at de får dekket nyhetsbehovet via gratis kilde har gått nedover. Fra 50% til 43% de siste 5 årene. Det betyr at for å holde seg oppdatert på nyhetsbildet vil tilgang til abonnement hos redaktørstyrte media være en forutsetning for mange. Og de her problemstillingene jobber jo mange her i salen med i det daglige, og jeg gleder meg til å høre flere av dere på scenen. Jeg kommer til å henge rundt her i hele dag, og sikkert i ettermiddag og kveld. Så det bare å ta tak i meg hvis dere har spørsmål eller vil slå av en prat. Takk for meg. Takk skal du ha, Bente. Rapporten ligger på MBLs hjemmesider og kan lastes ned der. Den stor og god og har fryktelig mange tall i seg, så der kan dere kose dere hele helgen hvis dere vil.